altså den nye cellen fra digital? Ja, jeg nye cellen fra digital. Ja, jeg gleder meg. Så. Unnskyld? Nei, det var bare... Ja, Ja, du altså... Hvor store er egentlig digital nå? Odils. Ja, vel, ja. Men, altså... Jeg har hørt at dere har et sånn fantastisk produkt, dette her Optenalfabrikken. Ja. Det skal visst være veldig liten, vet du. Hvor liten er den egentlig? Den er så bitte liten. Ja, vel, ja. Men VMS da... Open VMS? Hvor open kan man si den er? Dette åpen er så åpen at du kan ikke tro det. Vil du skjønne noe av meg? Nei. Jeg tror nesten at jeg må tenke litt på det. Kan jeg komme tilbake i morgen, da? Ja, det gjør vi. Ja, takk skal du ha. Ha det. Gleder meg. Ja, så enkelt kan det altså sies. Ja, og hvis det blir kanskje bitte lite salg, da. Eller kanskje hvis det blir et ordentlig salg, og ikke selgeren bare gir det bort, liksom. Hvis kunden